Hei sånn, jeg heter Fredrik. Jeg jobber for tiden hos SPK. Og I dag har jeg tenkt også å prate litt grann om Micronaut, Spring Boot og DropWizard. Og vi kan jo starte med å si at Micronaut det hotteste nye mikrorammeverket til JVM-en. Støtter både Java, Groovy og Scala. Kjapt innom hva Micronaut, hvordan Micronaut annerledes, og hvorfor burde du velge Micronaut i din neste mikrotjenesteapplikasjon. Så du kan tenke på Micronaut som Spring, bare uten all magien og uten all reflection. Ja, unnskyld uttrykket. Reflection helvete. Og det å debugge seg gjennom proxy på proxy på proxy for å komme dit du skal, det har vi vel alle kjent på en gang. Og de gjør det med ahead of time compilation og annoteringsprosessering. På denne måten så kompilerer du ned alt av annoteringer på forhånd, sånn at JIT-compileren kan ta over og optimalisere det mye bedre. Dette kommer inn på hvorfor det greit senere, så vi går videre. Hvordan de forskjellige? Men alle kjenner til symbolene. DropWizard til venstre, Spring Boot i midten og Micronaut til høyre. DropWizard har faste best-in-class biblioteker som du bruker. Og det lite mulighet for å gjøre endringer i disse bibliotekene annet enn hvis du absolutt må, eller hvis du bruker. Sorry. Annet enn hvis du absolutt må. Du kan gjøre endringer hvis du bruker dependency injection. Kommer tilbake til hvordan du kan få til det senere. Og det veldig raskt å få opp, men konfigurasjonen litt annerledes i forhold til det man kanskje vant til, der du må eksplisitt lage en sånn configuration class, da. Typisk ekvivalent at configuration properties i Spring Boot. Så DropWizard et open source rammeverk. Sorry. For å utvikle DevOps-friendly høyytelse REST-tjenester. Og det å få opp en tjeneste, det så enkelt som å bruke Maven-archetypen og bare kjøre det av gårde. Så her ser du en sånn typisk DropWizard-konfigurasjon. Her har vi da, jeg har satt opp server connectors, jeg har satt opp databasen min, har satt properties til Hibernate, og satt loggeren til debug. Typisk sånn ser den klassen ut. Gjerne med mer hvis du har custom options eller custom configuration properties. Og bruker Java sitt validation API da, for å validere at det du får inn det du skal ha. Og da får du sånn typisk det her oppe. Når du skal opprette en Hibernate bundle, da, som de kaller det, som du da bruker videre. Så det gjør at du legger til bundlen i selve applikasjonen, og da vil DropWizard ta over og konfigurere ferdig. Var det ikke mer? Nei, da okay, vi ferdig med DropWizard. Spring Boot har en hel haug med foretrukne avhengigheter. Det kjører convention over configuration, og det veldig praktisk med alle disse defaultene du får. Og det lett å bytte til andre implementasjoner av for eksempel
server, den embedda serverletten. Det å bytte til Jetty er bare å ekskludere Tomcat og trekke inn Jetty i stedet. Veldig raskt å få opp et skjelett med for eksempel Spring Initializer eller Spring Boot sitt eget CLI da. Ja, det, Spring Boot gjør det vel egentlig bare enklere å bruke Spring for alle, og XML-konfigurasjonen i Spring, det har jeg bare... Jeg har ikke noe godt forhold til det. En typisk application YAML klasse eller fil i Spring Boot. Autokonfigurere det meste på classpath for deg hvis du ikke overstyrer det. Og ja, setter de samme propertiesene her som jeg gjorde i den andre i Drop Assert. Micronaut. Fritt frem å bruke støttebiblioteker. Micronaut er for så vidt laget av de som lagde Grails. Jeg kan ikke så mye om Grails, så det hopper jeg bare elegant over. De har veldig gode kjernebiblioteker til nå i versjon 1. Du får mye autoconfig. Det er ikke sånn som i Spring Boot, der du ser at alt bare laster umiddelbart, og alt blir lastet inn. Ups. Du bør også settes ting eksplisitt i stedet. Det er også veldig raskt å få opp, fordi Micronaut har et eget CLI også, som er veldig lett å bruke. Dette er jo da en typisk Micronaut-konfigurasjonsklasse. Det ser litt annerledes ut, eller properties-fil da. Det ser litt annerledes ut fra Spring Boot, men de fleste kjenner seg kanskje igjen i den. Ja. Men vi kan hijacke Spring. Og da mapper de om Spring sine annoteringer på kontroller og sånt til... Ble det lyden her, Sten? Hva? Lyd, ja. Ja, den skulle vi forstått. Vi kjører på nett, vi. Skal det? Ah, ja, nei, jeg vet hvorfor dette ikke går. Sånn. Der skal vi i teorien ha lyd. Using Micronaut for Spring, you can take an application that is a Spring application at the source level and run it as a Micronaut application. At compilation time, the application is converted from the Spring source code into a Micronaut application and will exhibit the same low memory footprint and startup time as a normal Micronaut application. The application can then be taken and converted into a Graal VM native image using the normal Graal VM toolchain that exists in Micronaut today. Thanks to Micronaut for Spring, it is now possible to run Spring applications on Graal VM that are fully compliant with the Spring annotation-based programming model. These applications start up instantaneously and exhibit extremely low memory footprint. Det var jo selvfølgelig ikke det jeg skulle gjøre. Men det så kanskje det at når han startet den opp i Graal, så startet applikasjonen på 27 millisekunder. Har dere den oppstartstiden i Spring? Rekk opp handa de som har typisk 15 sekunder eller mer i oppstartstid i Spring. Ikke sant? Så det, ingenting går riktig her, nei. Så det,
Da kan vi sjekke Slidon et kjapt øyeblikk. Nei, jeg har ikke tenkt å snakke noe om dingsen på armen min. Ok. Så... ja. Neste steg for meg da er vel egentlig litt live demo. Så vi kan først ta en kjapp tur innom en applikasjon jeg har forberedt til det her. Hvor vi kjører typisk, kjører ned mot database og henter fra en tabell. Så jeg har laget en tasklist og tasks som er koblet til det. Og bruker en typisk repository for å hente ut da. Det som er litt spesielt med Micronaut er at du bruker gjerne Java eller JPA og Persistence API-er i stedet for direkte å gå på Hibernate. Så det er litt mer å skrive, litt mer boilerplate, men du kan også bestemme veldig mye mer av hvordan du vil hente data. Og hvis du annoterer entityen din med spørringer, så får du også validert spørringene dine ved oppstart, at de liksom er riktige. Jo, ok, jeg har ikke egentlig tenkt å kjøre opp denne applikasjonen her, men jeg har forberedt to skjeletter som da skal snakke sammen ved hjelp av konsul. Så det jeg har gjort på forhånd er å ta ut entitetene mine og mappe de om sånn at vi får de der vi trenger de. Så den tasklist-applikasjonen da, den skal kun snakke med databasen og hente tasklist-tabellen. Så hadde jeg satt opp en kjapp demo her bare for å teste at noe funket i sted, og det gjorde det. Så da kan vi vel egentlig fortsette med å begynne å skrive repositories. Hvis det noen spørsmål, så er det bare å komme med dem med en gang. Sorry, ser litt dårlig her. Improve. Implement tasklist repository. Ok, dette en singleton. Ok, hva trenger vi i vårt repository? Jo, vi trenger en måte å hente data på, så vi har en optional tasklist som heter, som vi kan kalle for, hva skal vi kalle den da? Bare find by ID. Ups, glemmer at vi i et interface. Så tar den en long ID. Implement methods, ok. Det vi trenger da, er at vi trenger en persistence context, som da er en entity manager. Da gjør vi det rett og slett så empty at vi kjører enkelt, at vi kjører
of nullable entity manager dot find er det vel, ja. Ida. Tasklist dot class. Oops. Sånn. Da har vi den første delen av repository word klart, og vi kan egentlig bare ta den i bruk i kontrolleren i samme slengen. Det var din. Var det min? Det var uheldig. Da gjør vi bare sånn. Ok, så da har vi vår første, vi har vårt første repository, og jeg har gjort klart kontrolleren allerede her. Så da her så kjører vi bare, vi skal også injecte. Du kan også gjøre constructor level injection i stedet for field level injection. For nå så er det like greit å bare bruke field. Tasklist repository, tasklist repository, sånn. Så vi da dot find by Ida. Ida. Så kjører vi map. Ja, ok, så i dette tilfellet her da, så har jeg en applikasjon til som er forhåndslagd. Den ligger her nede. Og akkurat nå så returnerer den kun en fiktiv task da. Disse applikasjonene registrerer seg selv i konsul når de kjører opp i Docker. Og hvis alt går bra så skal vi se det om et lite øyeblikk. Tasklist, og så skal vi ha tasklist.setTasks til taskOperations.getTasksByParentID. Vi sier tasklist.getID. Gjør vi en blocking get, fordi i utgangspunktet så er Markenaut reactive og vil at du skal skrive reactive Java med flowables, maybes og singles. Men det gidder ikke jeg. Ok, så da har vi, ja, nå glemmer jo jeg noe her selvfølgelig. HTTP response.ok med vår tasklist. Så skal vi bare endre denne til en HTTP response. Sånn. Så kjører vi RailsGet. Ja, kjører not found da, kanskje. Hvorfor krangler du med meg nå? Ja, ok, sånn. Og da har vi fått et forslag. Nei.
Så det vi gjør da, at vi bare rett og slett returner den fra vår fra endepunktet vårt. Noen som har noen spørsmål til hva den egentlig gjør? Nei? Sjekke Slido da. Det var veldig å frem og tilbake det var her med folk som ville høre om den tingen på armen min. Ok, jeg kan ta det kjapt. Det jeg har på armen er noe som heter Mio. Det er et bevegelsesarmbånd som er laget av Falmic Labs. De har sluttet produksjonen nå, fordi de har begynt å fokusere på noe annet. Men det tillater deg egentlig å gjøre sånn som det her. Av andre nerdete funksjoner så har du en Netflix-plugin så du kan sitte og styre Netflix med den når du sitter hjemme i sofaen. Kan du fortelle deg hva du gjorde når du beveger deg? Ah, ja, ok. Jeg knytter neven, og så roterer jeg med klokka, er det vel? For å zoome. For å komme ut igjen så double-tapper jeg med pekefinger og langfinger. Og hvis jeg vil highlighte nå, så er det counterclockwise på knyttneven. Ok, nå håper jeg at alle er fornøyd med akkurat det der, altså. Ok, så vi har... ja, vi kan jo bygge. Failures. Hva er... Å nei... Hvor har jeg en failure? Jeg har en taskless controller failure. Der. Hva faen var det du expectet der? Right. Sånn. Da kan vi prøve igjen. Ja, ikke sant. Denne zoomer jo selvfølgelig ikke. Men det kan vi fikse på. Så her, jeg har satt opp Jib også i tillegg, så hver gang jeg kjører Maven Clean Install, så bygger den også Docker Imager for meg, så at jeg slipper å tenke på det. Og da er det vel... the great finale. Der er den oppe og går igjen. Skal vi se da, om den er kommet. Vi har i hvert fall fått databasen vår. Ja. Postman to the rescue. Test forespørselen i sted. Nå får vi endelig se om det funker da. Nei, det gjorde det ikke. Selvfølgelig, jeg har vært en dust og glemt noe. Og noen som tør å gjette hva det var, hvis vi ser på feilmeldingen. Jeg får ikke zooma. Det gjør jeg jo for så vidt. Det er en løgn. Så jeg har glemt å annotere med transactional. På mitt repository. Da skal vi ha... Hvor har du gjemt deg hen? Der var den, ja. Yes. Ok. Kjør bygg.
build success. Sjekke logger. Vi oppe og gå igjen, ja. Og så er det for så vidt også at hele applikasjonen starter på 4 sekunder. Et voilà. Så jeg tenker at jeg kanskje avslutter der hvis ingen har lyst til å se noe mer. Jeg kan selvfølgelig gå gjennom repository-henting av tasks også hvis det er interessant. Men det vi har effektivt gjort er at hver gang vi er i kontrolleren, så på en ID, så prøver vi å finne den. Og hvis vi får noe tilbake, så kjører vi en task operation. Task operation er min implementasjon av API-et til, til tasks. Applikasjonen min. Og for å få tak i den, der var det smått, ja. Så trenger jeg egentlig bare å annotere med client og ID, så går den og henter den tjenesten i konsul. Og så trenger jeg bare å definere hvor denne hvor jeg finner dette enda. Så her har jeg gjort det på at, med at jeg filtrerer på bruker en query param da, for å filtrere hvilke parents jeg vil ha. Og da her så tar jeg inn en query value parent. Bare dumper ut en dum task. Skal vi sjekke Slido en siste gang. Noen som spør om Micronaut er produksjonsklart. Det er som alle andre rammeverker. Det er helt i startfasen. Og det har sine barnesykdommer. Men litt avhengig av hva du vil bruke det til, så vil jeg påstå at du kan bruke det i produksjon uten problem. Link til GitHub-repo. Det er jo virkelig folk som vil se på det, altså. Ja, ja. Vi ser, slash, know it. Så på know it sitt sin GitHub så ligger hele repo med alle applikasjonene jeg egentlig hadde forberedt til i dag. Både Spring Boot, Drop Wizard, Micronaut og disse konsultjenestene. Det er satt opp som en sånt det heter for noe. Det heter ja, det er sånn multirepository GitRepo. Så at hvis jeg går inn her da, så kommer jeg til min egen GitHub, hvor jeg egentlig hoster repoen da. Så vi har jo liksom vi kjapt ser hvordan taskless repository egentlig ser ut, så ser det sånn ut. Yes, da tror jeg sier takk for meg.